Assalamualaikum, fred være med dere. Jeg skal presentere ærede gjesten som er her. Kjære Gunvor Eldegard er en politiker fra Arbeiderpartiet, som er stortingsrepresentant for Akershus. Hun har sittet på Stortinget for Akershus siden 2005. Eldegard har vært varaordfører i Ski kommune fra 2003 til hun ble valgt inn på Stortinget i 2005. Fra 2005 til 2009 var hun også første nestleder i næringskomiteen. Fra 2009 til 2013 var hun medlem finanskomiteen og valgkomiteen. Og fra 2013 og frem til 2017 er hun medlem av kontroll- og konstitusjonskomiteen på Stortinget, altså inneværende periode. Hun er også en veldig god venn av menigheten. Hun har vært der mange ganger. Hun kjenner oss fra en tid når vi hadde vårt årskonferanse på Majorstua skole. For noen av dere så husker det, for noen av dere så var dere barn. Jeg var det i hvert fall. Så jeg vil be stortingsrepresentanten Gunvor Eldegard om å komme på talerstolen og holde et kort innlegg til forsamlingen. Kjære alle sammen. Tusen takk for at jeg blir invitert til å komme og delta på deres årskonferanse. Jeg har jo, som det ble sagt, treffet en del av dere før. Da har jeg vært med både her, og jeg var med på åpningen her. Og jeg var faktisk med helt tilbake til Majorstua skole, som jeg tror var faktisk i 2006. Og det var første gangen jeg ble kjent med menigheten dere. Da hadde, jeg tror det var jentene, eller ungdommene, hadde laget en utstilling som de forklarte om Ahmadiyya-muslimene, og den gjorde veldig sterkt inntrykk på meg. Det er veldig fint å få lov til å komme til moskeen her. Og jeg var jo så heldig at jeg også var her på åpningen i 2011. Sammen med da Grete Faremo, som representerte regjeringen, og flere andre stortingsrepresentanter. Og det var en stor og flott seremoni den dagen, og jeg må jo si enda at jeg synes det er flott at jeg har fått ikke eget ordentlige hus eller ordentlig moské her i Oslo. Og oss i Arbeiderpartiet, vi setter veldig stor pris på den gode kontakten som er mellom dere og oss. Og det har jeg lyst til å takke for. Og Fawad Khan er jo en veldig viktig bindeledd mellom oss og representant mellom oss og menigheten. Den gangen i 2011 så hadde vi også besøk av kalifen på Stortinget. Det var Dag Terje Andersen, var stortingsrepresentant. Jeg var med, Are Helseth fra oss var med, Kjell Engebreksen var der. Og vi hadde da besøk og møte med den heilage Hazrat Mira Masoor Ahmad. Og det var et veldig fint møte, og vi hadde veldig mange gode diskusjoner om viktige tema, alt fra utdanning og til religion. For oss i Arbeiderpartiet så er det veldig viktig at alle får ha sin religion, og at alle respekterer hverandre. Noen er Ahmadiyya-muslimer, noen er kristne, noen har ingen tro. Men for meg så er det utrolig viktig respekt for alle, uavhengig av tro. Og jeg har jo lært om Ahmadiyya-muslimsmenigheten, at det er en reformbevegelse i islam som ble grunnlagt i India helt tilbake i 1889. I dag er Ahmadiyya spredt i 208 land, og flere titalls millioner mennesker bekjenner seg til Ahmadiyya. Og at Ahmadiyya er den første norske muslimske menighet, og det ble registrert her helt tilbake til 1957. Og jeg vet at det er over 2000 Ahmadiyya-muslimer her i Norge, og det er en stor del av dem bor både i Oslo og Akershus.
Og derfor fra Akershus så synes jeg det utrolig fint at vi som Akershus-representanter har den gode kontakten med dere. Jeg har lært da om dere at det forfekter fred, toleranse, kjærlek, forståelse mellom mennesker fra forskjellige religioner og kulturer. Og jeg vil berømme dere for at dere både i Oslo og Akershus arrangerer treff for å bryte ned barriere mellom mennesker. Og mottoet dere, det synes jeg et motto som vi alle burde følge. Kjærlek til alle. Ikke hat mot noen. For det er jo det handler om, mener jeg. Og da er det trist å vite at det som tilhører i denne religionen ikke er akseptert av en del andre muslimske organisasjoner. Jeg vet at det er forfulgt i Pakistan, Indonesia, Sri Lanka, Saudi-Arabia og flere plasser i hele verden. Arbeiderpartiet har tatt opp det her med myndighetene i Pakistan og Indonesia. Arbeiderpartiet har tatt det opp i FN og i Genève-konferansen for menneskeretter. Og jeg vil si at vi i Arbeiderpartiet støtter dere både nasjonalt og internasjonalt. For oss i Arbeiderpartiet så er det et prinsipp at alle skal få ha den troen de vil, og at vi skal respektere hverandre. Gode venner, om det er et år til neste stortingsvalg. Vi har jo som mål å komme tilbake til regjering. Og for oss så er arbeid til alle, det vil bli vår hovedsak. Det siste året så arbeidsledigheten vokser masse. Først begynte det på Vestlandet med oljenedgangen, men det er også andre plasser i landet. Og det kan ikke vi sitte stille og se på. Da må vi sette i gang tiltak, og vi må sørge for at folk får arbeid. Det vil vi gjøre med å få opp aktiviteten. Vi har foreslått tiltakspakke på 3 milliarder kroner, sånn at, og mer til kommunene, sånn at de kan investere og sette i gang prosjekter. Vi satser på kompetanse. Frafall i skolen må vi redusere, vi må ha tidlig innsats, vi må ruste fagutdanningene, og gjennomføring av videregående opplæring må styrkes. Hvis du er arbeidsledig ingeniør, så bør du få omskolering, og flyktninger trenger kompetanse for å kunne tre fullt inn i det norske arbeidslivet. Så vil vi ha en aktiv næringspolitikk for nye arbeidsplasser. For nå har jeg akkurat diskutert med en her som jobber i teknologiverden. Det er så viktig at vi på en måte hever kompetansen, og med et tettere samspill med næringsliv, industri, staten og forskningen. Det samspillet må spesielt skje på områder der Norge har unike fortrinn for å lykkes, som for eksempel hav, fra fiskeri og oppdrett til den blå bioøkonomien. Innenfor prosessindustrien og på områder som helseteknologi og livsvitenskap. Et annet område er jo at vi kan bruke subsea-teknologi til å styrke vår posisjon innen fornybar energi. Dessuten, innenfor fornybar energiområdet, der vi er verdensledende på subsea-teknologi, og vi kan bruke det til å bli best på områder som havvind, for eksempel. Vårt motto i Arbeiderpartiet, vi skulle jo gjerne hatt samme motto i dere, for det synes jeg er bra, men vårt motto er at alle skal med. Alle skal med på skolen, alle skal med i arbeidslivet, alle skal med i samfunnet. Da, og en av våre viktigste grep for det, er at vi ønsker å styrke fellesskolen. Sånn at fellesskolen blir den beste skolen. Sånn at det er barn med ulike bakgrunner, med ulike religioner, med ulike nasjonaliteter, at de skal være sammen og lære å respektere hverandre. Kjære alle sammen, jeg ønsker dere lykke til med årskonferansen, og jeg vil si igjen, jeg støtter mottoet dere fullt ut. Kjærlek for alle,
ikke hat for noen. Tusen takk.